Lars Gule han reiste med studiekortet sitt ned til Beirut. Så ble han arrestert med flere kilo dynamitt ned i Beirut. Gud vet hva han sa da politimannen ba om en forklaring på hvor han hadde dynamitten fra ned i Beirut. Lars Gule han var visst en blåøyd idealist ned i Beirut. Han skrev til sine venner at han syntes det var trist ned i Beirut. Han var nok litt vill, men i bunn og grunn var snill, så Gud vet hva han skulle bruke dynamitten til ned i Beirut. Jo, dynamitten skulle til Jerusalem ifra Beirut. Lars Gule skulle bringe dynamitten frem ifra Beirut. Alt det triste han fikk se ville han gjøre noe med, og det greieste var å sprenge driten langt av sted ifra Beirut. Så gikk det som vi alle kjenner til ned i Beirut. Nå han arrestert og angrer som en vill ned i Beirut. Og min sang ikke lang, og moralen i min sang at røde gule bør bli holdt i Larvik neste gang han vil til Beirut. Jo!